Tre refuserte siste avsnitt, lest av Lasse Lindner. Jeg åpnet døren og fulgte etter den ut på fortauet. Det var ennå litt snø på Ulriken, i tilfelle du lurte. Jeg stakk søndagsbea under armen og kneppet igjen den øverste knappen i jakken. Beffen la ut på sin første tur for dagen. Ja, så tidlig var det. Snøen la seg som et grått hotdogpapir over Danmarksplass. Det blir visst aldri sommer for Varg Veum, sa jeg. Men heller ikke denne gangen fikk jeg noe svar. Praten med meg selv ble dermed en metafor for mysteriet jeg nettopp hadde forsøkt å løse, men ikke klart å løse helt.